Folkens, og velkommen tilbake til en episode fra Skanna. I dag skal vi ha litt Nades påpass, som har blitt et sport. Fra Smokebridge, så kan du gå hit. Så kaster du der. Nå er det Smokebridge. Som du kan se, veldig bra smoke kun der. Fra Flash, Sight, så kan du stille her og spekke alt, sånn. Og fra flashtet ut, så kan du jo se. Back. Ikke sånn. Så er det der. Sånn rundt, og det vil ha flash liksom rushet ut mot deg. Hvis du sier at du har kommet deg hit, og det er short, så kan du bare kaste en flash sånn. Flashtet er short, og så er det også en pit. Du står her, så kan du bare kaste en flash der. Og flash og sight. Hvis du hører noen connector, så kan du gå her. Du ser opp på den linjen der. Kaste en flash. Sånn. Eller så kan du gå hit. Kaste en flash der. Og så. Nå spray. Del av, hvis du er mest sannsynlig CT og hvis du er T, så kan du bare kaste en flash sånn. Nå spray sånn. Og så kan du kaste en flash der. Og flash deg ut. Så du kommer ut connect. Og sånn. Fra flash short. La oss si at du skal gå lang, du skal flash, så kan du bare kaste en flash over sånn. Det vil da flash lang, og du kan også gjøre sånn her. Flash også lang. Se til flashen for lang, den tar kasten over sånn. Hvis jeg tar kasten sånn. Dette er en flash hvis du er støkt toilet. Kan du stå her, crouch, sitt der. Kaste sånn. Og som du ser. Den er bare for menn. Like, this is great banter! Nei, det er ikke det. Det er bra det samme. Ok, fra Flash Monster Event så går det bare sånn. Så kaster du bare en flash. Snur den unna. Så der er det flasha. Så har du også en molotov. Det å sikte her. Kast. Så må du ta det. Tusen takk. Så på, husk å like og åpne på Knarmus, og kommentere gjerne hvilken video du vil se neste, hvilken map du vil se neste, hvilken map du vil se. Ses vi gjerne i neste episode. Ha det bra!